traff Agnes i 79. Hun var eldre enn jeg hadde trott. Denne byen var hun født i. Denne trappen gikk hun trøtt i. Her i femte hadde hun alltid bodd. Hun sa da jeg gikk hjemme, mannen sjøet. Anton Vold var hans navn. Hver en fredag ble han tøyet. Han var 50 da han døet. Han ga livet sitt på Bergenhavn. Og jøss, vi var forelsket. Men da fjerde ungen kom, snudde Anton om og drakk pungen tom. Ja, det ble trangt der med så mange, og jobb var støttet problem. Da ble dagene så lange, og når tidene var trange, snakket Anton om et nytt system. Hun sa han var ivrig i partiet, helt til tyskerne kom. Og han var for en aktiv side, men vi handlet ikke i tide. Vi var tatt før vi fikk tenkt oss om. I 44 sa det pang, og endte Antons nød. Og nekrologen lød: mann og far er død. Men den ble stor nok, Agnes-stammen. Ja, de formerte seg fort, unntatt hun som bor i Drammen. Blei de striler alle sammen. De fikk unger, og de flyttet bort. Hun sa ja, jeg kan bo her med en pleier, så kan se til meg iblant. Men jeg har hørt at mange sier kommunalt det trege greier. Og nå vet jeg at de snakker sant. Ja, jeg var kun student, og hun var bare pensjonist. En høstdag døde hun visst, og gården ble litt trist, syns nå jeg. Hun hadde opplevd krigen, og hun satt visst litt på tross, og sa skal vi greie